Vi har i alle fall valgt å invitere hit Marius Müller, som kanskje ikke er noen skjønnhetsdronning, men han er en av verdens beste rockegitarrister. Ja. Kommer med en vakker sang til deg. Nei, Marius. Mia-sang, kanskje vi skal kalle det Wenche-sang. Marius Müller. Marius.
Og jeg som egentlig ikke er så veldig glad i rock, men dette var jo nydelig. Det var bare lekkert, er det ikke det det heter? Tusen takk, Wenche. Takk for meg.